ekspert på alt. Velg en for prat, arbeid. En. Velg to for prat, helse. En. Velg tre for prat, politi. En. Å, jeg glemte kulturskolen. Velg fire for prat, kulturskolen. Aller viktigst på en jobb, synes jeg, er miljøet. Det er viktig at alle byr litt på seg selv, tør å være litt sprøe og pigge. Og hvem skal skrive den? Det skal trivselskomiteen. Hvorfor har du ikke kalt hit til møte i trivselskomiteen? Da blir det feil at noe av permen øremerkes. En av foreldrene, om alle valgte akkurat sånn som akkurat var familien. Følg det arket på golvet nu. Då måste du skriva avvik. Skal du avhøres som anmeldt i straffesak? Bekreft med ja. Ja. Jeg tror du må snakke litt høyere. Ja. Hva gjelder anmeldelsen? Leken er ikke god. Jeg vil ikke klamre meg fast når jeg ser at arma mine er for stutte. Å, du ser bra ut, Frida. Yes. Å, du duktig, Frida. Nu jævlar. Jeg er viktig. Prioriterte. Og for deg det var faktisk et offer og en sorgprosess i hjertet. Caroline fikk en telefon i morges. Meg? Åh, det deilig å være litt gær.